Pølsen Dalakopa fikk kanskje en av de mest kjente rørospølsene som finnes. En Dalakop tror jeg fikk kanskje en litt nærere forklaring. En Coop fikk kanskje en som da litt mer apatisk til ting. Han kan stå og se, som vi bruker å si, han står og kope, akkurat som han står bare og gaper. Og så en da fra dalen, og da blir du en Dalakop. Det her var en mye brukt pols, og fortsatt en mye brukt pols. Den fikk kanskje litt utspilt, som sømme sier, men jeg fikk kanskje en grunn. Den enkel å lære, og god dansetakt. Den går da på oppstemt ters og bas.